Hei alle sammen, dette er Gamer for Fun, og velkommen tilbake til min monsterbedriften Skrekkøya til PC på norsk Let's Play. Dette er den sjette og siste episoden. Så i denne videoen skal vi ta de to siste banene som vi ikke har tatt enda. Det ene er Isfjellet, og det andre er Varme Kilder. Men vi skal begynne først med Isfjellet, og her velger vi å være Sully. Denne banen her er egentlig ganske kort, hvorfor jeg skulle ta bronsemedaljen. Begynner som vanlig med å ta en del forhistorisk skuffe. Hvorfor en del av den grønne slime som ligger rundt her. Her har vi også en sånn rund skyteknapp, eller hva den heter, som gjør at vi kan bli kastet høyt opp i lufta og komme oss til nye steder. Vi har også et par sånne hurtighetspiler på bakken her. De trenger vi å bruke litt senere i denne episoden. Enda litt mer guffe. Nå er vi snart nok til den grønne. Der fikk vi den. Så som vanlig er det første oppdraget vårt med bronse å ta alle fem nervene på, og ta alle de fem enkleste nervene. Vi prøvde å gå opp den snøsklia her, men det gikk ikke. Det er nemlig noe vi skal egentlig gjøre senere når vi kommer oss inn i den isborgen. Så tar vi og går over her. Prøver samtidig da å ikke bli truffet av disse mekaniske hoppende fiskene. Da tar vi bare og går videre. Opp til toppen av fjellet her. Tar og moser den snømannen. Før vi tar og skremmer den gule eller oransje nerven her. Så det var en. Vi bare hopper ned her det bit litt. Jeg ble truffet av den snømannen. Og ble også truffet av den mekaniske fisken når vi tok og hoppet over her. Så er det et slags isslott da. Og en gul eller oransje nerve igjen. Avslutter med den samme skremmingen der, Sully. Så da har vi tatt to nerver. Så tar vi også de boksene med guffe som er på toppen av igloen her. Den ble truffet av en snømann. Vi har også en grønn nerve her, da. Det var nummer tre. Enda to bokser til. Da ser vi her, vi ser en klokke som prøver å mose. Det fikk vi til der. Så har vi den knappen her. Den åpner da døra til den igloen. Det vi må gjøre da er å løpe på disse løpepilene. Og komme oss over hit før den døren lukker seg. Og det er en av grunnen til hvorfor jeg valgte Sully, er fordi at han er mye lettere å kontrollere når man løper fort på disse løpepilene. Da er vi da inne i igloen. Så her så vi da en nerve som løper rundt. I tillegg til også en del forhistorisk guffe som vi skal ta og få tak i her. Her har vi en rød nerve da. Dette blir vel da den fjerde nerven. Tar muskelposen på slutten der. Enda litt mer guffe, se om vi egentlig ikke trenger det. Og en monsterbedriften mynt. Så har vi da 27 livsmynter. Så dette er den siste nerven. Det ser faktisk ut som vi nå, etter å ha gått inn i den igloen, faktisk er inne i den isborgen.
Så det var jo sånn vi faktisk kom inn her. Nok en avslutningspose med muskelposen. Og da fikk vi bronsemedaljen og klarte da Isfjellet sin bane. Da skriver vi over skiheisen her. Og da får vi nok en cutscene fra filmen. Mike? Du, det er ikke det at jeg ikke bryr meg om henne. Du vet ikke hva som skjer. Gjør jeg vel, jeg var bare sint. Det er alt jeg trengte sitt å tenke. Men du trengte ikke dra fra meg da. Jeg ble angrepet. Nei, jeg angriper deg ikke nå. Jeg prøver å være ærlig. Bare hør på meg. Du og jeg var et team. Hva er mer viktig enn et vennskap? Jeg vet jo, han er jo så sensitiv. Nei, altså, hvis du begynner å gråte, så må jeg gråte, og da blir jeg ikke ferdig. Jeg er lei for at det ikke var forståelsesfullt. Det er jeg nå. Hei, Sølje. Jeg blottlegger sjela mi her. Det minste du kan gjøre er å følge med, da! Så det var da den lille cutscenen, hvor vi da så at Sølje holdt på å bli kvalt av Randall. Men heldigvis så tok Mike og kastet en snøball på Randall, slik at han kunne bli slått ut. Så da har vi kun én bane igjen på det arktiske treningsfeltet, etter å ha tatt Isfjellet sist, og det er nemlig varme kilder. Og siden vi var Sølv i forrige gang, så skal vi nå være Mike. Prøve å veksle litt mellom dem, slik at de får omtrent like mye skjermtid. Min personfavoritt er jo da Mike, men det er jo fordi at i den norske versjonen så er det Åslak Engmark som spiller han. Dette her da er en sånn ishule hvor vi må ta og navigere rundt i den labyrinten her. Og som vanlig da begynner vi med å samle litt guffe. Så vi har nok til å skremme blå nerve. Det vil si noe å skremme den nerven når den har laget en så fin statue. Men det er det som er jobben vår, å skremme disse nervene. Da hopper vi opp den fontenen her. Eller det er jo kanskje en varm kilde egentlig. Da har vi tatt alle de grønne oppå her, i tilfelle vi fikk med oss en rød boks. Og da venter på den geiseren. Så vi klarer å få med oss den mynten samtidig. Vi fikk i hvert fall den pakken der med kalorier. Så droppet vi da å ta den momsbedrifte mynten, fordi at det ikke er en viktig del av å få bronsemedaljen. Den mynten her derimot, den tok vi siden den var ganske lett å ta. Så tar vi bare og hopper ned her, slik at vi får enda mer guffe. Her ser det ut til å være en grønn nerve, så den kan vi ta et skremme. Etter vi har tatt denne mynten. Så bruker vi S-en først. Så tar vi A på tastaturet, så avslutter vi med en D-knapp. Det er jo sånn vi tar og skremmer det spillet, vi trykker på tastene på tastaturet. Mens for eksempel i PlayStation og PlayStation 2-versjonen, så er det PlayStation-knappene man trykker på kontrollen i stedet for. Når vi snakker om PlayStation-versjonen, så har jeg faktisk nylig skaffet meg PlayStation 2-versjonen av dette spillet her. Det er jo basert på det samme, så de er ganske like. Selv om jeg vil si at grafikken er litt grann dårligere i PlayStation 2-versjonen enn PC-versjonen. I tillegg til PC og PlayStation 2 så kommer det spillet her også ut på PlayStation 1. Jeg har prøvd det en gang, mener jeg husker, men jeg eier ikke det foreløpig selv. Da har vi en oransje nerve vi kan ta her. Den var det ganske enkelt å skremme.
Så må vi da bare prøve å finne de siste nervene. Jeg ikke helt sikker på om jeg hadde en eller to igjen, for jeg mistet litt tellingen. Men vi må da prøve å navigere den labyrinten her for å finne den nerven. Der ser vi da en av fordelene med å spille som Mike, og det at han kan... Fordi han gjør en sånn greie med føttene sine. Bare se om vi kan finne den, eller de siste nervene. Mener jeg har vært her før, hvertfall. Der er vi en sånn pingvin som prøver å angripe oss. Jeg liker bakgrunnsmusikken i det spillet her, for det litt sånn jazzy, upbeat musikk. Som ganske fint og morsomt å høre på i bakgrunnen mens man spiller dette spillet. Jeg føler det har gått den veien her en del ganger. Tror ikke vi har vært her borte før, så da tar vi bare hopper over her. Nei, her har jeg faktisk ikke vært, så det var godt jeg gikk denne veien her. Så da har vi en nerve til. Men først så tar vi hopper opp her og ser om vi kan få tak i den røde koppen med forhistorisk skuffe. Var litt vanskelig å treffe den. Så vi må hoppe litt høyere, tror jeg. Men før det så kan vi i hvert fall ta den nerven her. Da tar vi bruke A først, så F, og så avslutter vi da med D. Og Mike avslutter da med å stikke seg selv i øyet. Og det er faktisk den siste nerven, så betyr det at vi har klart alle banene på bronsenivå. Så da tar vi bare og saver her. Så skal det vel da komme en cutscene til hvertfall, så la oss se på den. Se på alles yndlingskremer nå, ditt dumme patetiske fjass! Du har vært nummer en for lenge, Sullivan! Din tid forbi! Og ikke vær redd! Jeg tar godt vare på unger! Nei! Det var da en ganske dramatisk cutscene, men selvfølgelig for dere som har sett filmen så jo ikke den veldig ny da. Da bare tar vi og prøver å plukke opp litt mer guffe her, se om vi egentlig ikke trenger det på den banen her. Jeg blir truffet av et par isbiter, så da tar vi bare går tilbake til skrekkøyet. Så da får vi den siste cutscene fra filmen. Hun ikke redd for deg mer. Du nok arbeidsløs. Ordei, kom igjen, sving på meg. Dette jo som de gamle dager. Du var jo der inne. Kom igjen, kom igjen. Er det lykke på reisa? Mamma, det enda en alligator, ei. Enda en alligator? Gi meg den spann. Kom her! Så det var da den siste cutscenen fra filmen. Hvis dere la godt merke til i den cutscenen, så dere enda en liten easter egg til en annen tidligere Pixar-film. Dere klarte det igjen, gutter. Jeg veldig stolt. Dere har nå rett til å bruke spredtskuddene. Lykke til! Så da hadde vi fullført den siste treningsfeltet, og da fikk vi den... Sprett kula, eller hva det nå er, slik at vi kan hoppe høyere på visse baner, og få sjansen da til å få egentlig både sølv og gullmedaljene.
Men som vanlig, når vi ferdig med et felt, så skal vi da ta og gjøre rese mot Randall. Så siden jeg var Mike sist, så han nå også på det løpet her. Skal vi se om vi kan klare dette på første forsøk. Leder fortsatt hvertfall. Som også nevnt tidligere, så jo dette det man også gjør blant annet i Super Mario 64. Og faktisk, i et spill som jeg ikke har spilt på kanalen med enda, men som jeg også har spilt litt av allerede, i Harry Potter og Fangeflaskabanen på PC, så har du også en slags skliebane som dette. Så det noe du vil se eventuelt senere i en Let's Play av Harry Potter 3. Unna vei! Her ser vi da hva den kula her gjør. Prøver bare å samle inn enda litt mynter. En som dumt nå at Randall ganske langt foran oss. Jeg tror vi har klart alle myntene nå, så nå gjelder det bare å komme seg før Randall inn i mål. Det klarte vi der. Vi klarte da å vinne banen både foran Randall og med nok poeng. Så det var den siste ting vi skulle gjøre i det spillet her. Så blir det avsluttet med en liten in-game cutscene. Vi her i dag for å gratulere James P. Sullivan og Michael Wazowski med bestått gjennomføring av nivå 1 ved Monster Akademiet. Det med en ære å få overrekke dere disse bronsemedaljene for den flotte innsatsen. Gratulerer, begge to. Så det var hele Let's Playen min av alle bronsemedaljene. Jeg håper dere har likt denne episoden. Hvis dere har noen synspunkter eller kommentarer til den Let's Playen, så ta gjerne og legge de i kommentarfeltet under. Det var ganske morsomt for meg å lage denne spillserien her, fordi det et spill jeg har spilt ganske mye opp gjennom årene. Så vil da bare tiden vise om jeg enten får tid eller tar og spiller resten av spillet, for å få både sølvmedaljer og gullmedaljer etter hvert. Men til den tid, jeg har vært Gamer for Fun. Hvis dere ny her, ta gjerne og klikk på abonner-knappen, og klikk på tommel opp, det hjelper veldig mye for at videoen skal bli funnet av andre på YouTube. Og vi ses i neste video på kanalen min.